hva er det jeg skal kalle det her? Bare si hei, det er Mathilde. Bare kall det vennskapsquiz. Hei, jeg heter Mathilde, og dette er Vilde. Hei. Dette er Rachel, hei. Og hun har en YouTube-kanal, så gå og sjekk den ut. Vi skal i hvert fall gjøre en såkalt vennskapsquiz. Hvor hvis vi tar feil, så sliter vi. Enten så må du ta tabasco-saus, som er jævlig sterkt. Ja. Altså spicy, ikke sånn sterk som i muskel. Enten det, eller så tar du Worcestershire sauce, som er britisk saus, som der smaker, står kryddersås. Sås. Engelsk saus. Som er egentlig ganske jævlig. Og greia er at vi skal stille spørsmål, og så skal vi skrive på arkene. Og så skal vi vise frem, og hvis du ikke klarer det, så må du drikke. Ok, så mitt første spørsmål er... hva var det første dansekurset jeg startet på? Nei. Altså, sjanger. Jeg vet ikke om det kalles som en sjanger, jeg vet ikke om det klassifiseres. Skriv sånn da. Så fucka, jeg tror jeg vet det er andre svaret, men jeg vet ikke om det var det du originalt startet med. Vi får se da. Er du klar? Klar? En, to, tre. Jeg skrev... jeg vet ikke om du kan si det, men jeg skrev selskapsdans. Jeg skrev Zumba. Hva faen? Det var faktisk... det var High School Musical. Nei! Jeg var en av de største High School Musical-fansene, så... når en i Bimar arrangerte et High School Musical-dansekurs, så dro jeg selvfølgelig på det. Ja, har du gått på selskapsdans? Det har jeg. Det var det jeg visste! Hva lukter jeg? Det er jævlig sterkt. Men heldigvis så liker jeg sterkt mat, da, så... vi tok av brannet her, liksom. 1, 2, 3... pise, pise. Is, pise, pise, ok. Var det for deg, eller? Ja, kan du. Ignorer smerten i halsen. Mitt første spørsmål er, fortsetter innen sjangeren dans? Nei! Når startet jeg på dansing? Nei, kødder du? Hvor gammel var jeg, liksom? Ja. 1, 2, 3... 4. klasse. 9 år. For å være... jeg gikk ikke på skolen engang. Nei! Kødder du? Jeg startet på barnedans hos Mona Svenneby når jeg var halv 4 år. Halv 4? Halv 4? 4,5 år. Men jeg fikk hjelp med... skal vi se om du klarer å ha en like liten reaksjon som meg da. Sånn? Det var jævlig lite. Sånn. Unnskyld at jeg banner hele tiden. Ja, du er så... du må sensurere meg. Ja, jeg må det bare... ok, 1, 2, 3. Forstår du min smerte? Kalt. Jeg tar en litt mørkere farge. Jeg tar svart som sjela. Jeg har lyst til å hente noe melk. Kan du hente noe melk? Du er så dramatisk. Jeg er det. Jeg er ikke en sterk person. Burde du se hjemme? Hvem er min pop-queen? Ja. Hun jeg forguder, slash elsker, slash... oh my god, jeg vil sexe med hun der, liksom. Åh, det vet jeg! 1, 2, 3... Katy Perry! Ja! Yes! Hva heter den første mangaen som jeg leste? Åh, det vet jeg, det vet jeg! Åh, det var... jeg husker bare ikke navnet på det, jeg vet hva det handler om alt. Kan jeg bare si plottet? Det er to jenter, en er snill og skikkelig sånn søt, andre er skikkelig sånn hardcore, men egentlig, og ikke sånn bitchy, men hun er skikkelig sånn rocka og kul. Og så møter de, og så har de samme navn, men jeg husker ikke navnet deres. Gå frem, hva er det? Kom igjen! Madonna Magic. Det er Vilde! Det er Mana! Mana, ja, selvfølgelig! Ok, klar. 3, 2, 1. Skal du melk? Melk? Nei. Greit. Hvor mange dyr har jeg hatt? Går katten deres som... det er en halv. Halv, ja, ok. Vi holdt på, vi passet på en katt. Jeg har ikke hatt en halv katt. Jeg snakker med Astra nå. Ja. Ja. Det er bare godt drømme som hodet. Det er bare ni, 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 ni. 3, 2, 3. 1,5. Vi har hatt... 2,5. Faen! Når jeg gikk sånn i første til fjerde klasse, jeg husker ikke helt, så hadde vi en undulat. Faen, det visste jeg jo! Du har jo hatt med bur på skolen! Ja!
vil ikke dette. Det liker veldig godt å ha den på fugledur. Nå prøver vi. Hvor ses den skjøresaus? Skjei. Men er ikke det min skjei? Ja, det er min skjei, men jeg er jo syk. Vi har bare to skjeier. Ja, men bruk den andre skjeien. Hent en annen skjei. Vet du at skjei er jo perfekt? Så vær så god. Her er jeg. Hent skjeien! Nei. Ta med, stjal ikke. Nei, jeg kjøpte faktisk det. Men jeg var på restaurant. Så likte han så godt. Det smaker drittvondt. Men det gjør det. Men det var ikke noe sterk. Den smaker jævlig. Æsj! Smaker som dumme gravide tenåringer i England. Æsj! Er det det? Tore! Når jeg først så One Direction, hvem tror dere jeg syns var kjekkest først? Før jeg likte Niall. Nei, 3, 2, 1. Jeg skriver Harry. Jeg skriver Zane. Du hadde riktig! Ja! Å, nå har den nettopp gått vekk, den der kjenningen da. Ja, ja. Da melket er så gøtt, Harry. Jeg synes du skal ha en litt mer reaksjon, fordi at du er ikke noe morsom når du bare er sånn rolig. Nei. Du blir ikke noe bra TV, liksom. Jeg kan ikke sende det her inn til TV3, liksom, eller TLC. Ikke engang MTV vil ta imot det her, liksom. MTV er så dramatisk, altså. Hva er min favoritt-hobby? Hvis ikke dere vet den her, så slår jeg dere. 3, 2, 1. Cosplay, a.k.a. Cossing. Nei, for helvede! Ja, men bra, gutter! Yeah! Hva er yndlingssangen min av 1D? Kan du si hvilket album det er fra? Det er fra første. Jeg vet ikke noe av dette her, da! 3, 2, 1. More Than This. More Than This. Hva er galt med dere? Det er Moments. Nei. Ja, men det er... Kamera gikk tom for fri, så nå er vi tilbake på mitt fantastiske spørsmål som dere sier var dårlig. Og vi har erklært at det er et lurespørsmål, for det Moments er ikke på det offisielle albumet, men det er en ekstra som du la til med. Albumet. På det første albumet. Ja, men det er ikke på albumet. Ja, men når du kjøper første album, så kjøper du special edition. Når jeg skulle kjøpe det albumet, så var ikke det special edition i Norge. Ja, men det er fordi du må kjøpe på nettet. Ja, men hvis du kjøper det offisielt i butikken, lille den, sånn som vanlige mennesker gjør, som har lyst på CD-en. Ja vel, ok, det var lurespørsmål. Ingen må drikke. Ja, bitch. Hva var den siste konserten jeg var på, og hva het gruppa? Ok, jeg skrev at det var i London, og de het Big Bang, er det riktig? Fordi jeg kommer ikke på noe annet. Det var Super Junior. Ja! 3, 2, 1. Ja, du bare gikk på igjen. Og du drar, du bare... Neste spørsmål. Hvor gammel er hunden min, Oscar? Eller kjent som Pus? Ok, jeg sa den er 7 år. 8 år. Han er 8 nå, men blir 9 til sommeren. Ja. Så du har riktig. For han er 8 nå. Må jeg drikke? Kom igjen! Nei, jeg fikk det. Kom igjen! Sånn, det holder. Jeg klarer ikke å svelge deg. Nei, du må svelge det! Jeg har hatt det i munnen. Da tar du denne. Nei! Kan jeg ta en marshmallow som jeg ser for? Du kan ta en marshmallow. Med den på? Ja. For en fantastisk liten cocktail jeg fikk. Hva er mine yndlingstoppinger på pizza? Ananas, oliven og biff. Jeg sa ananas, mozzarella, oliven, biff, a.k.a. bjørnepizza. Rachel hadde en ting til enn deg, da. Ville. Takk. Bare hyggelig. Var det deilig. Oi, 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 karamba. Jeg har egen, da. Hva er mellomnavnet mitt, og du må stave det riktig? 1, 2, 3. Jeg skrev Lillian. L-I-L-L-I-A-N. Jeg skrev L-I-L-L-I-A-N. Vilda riktig. Å, oh, yes! Jeg tenkte Lilian. Jeg tenkte det er engelsk. Det er norskt. Jeg tenkte... Det er til bestemoren min, Lilly. Denne kunnskapen. Skjønt. Se, det er ikke så veldig deilig å gjøre det to ganger på rad. Det smaker så vondt! Velkommen til England. Da One Direction var i Norge. Faen. Så kastet jeg noe opp på scenen. Åh. Hva var det? Og hva skjedde med det? Du kastet et norgesflagg, og Niall hadde det i buksa si. Og du skrev Twitter-navnet ditt på, så Harry fulgte deg. Et norsk flagg opp, Niall plukket det opp og la det, slash hang det i buksa.
Ja, men herregud, det jo jævlig intimt da. Ja, dere hadde jo egentlig begge til rykte. Ja. Hva bestiller jeg til drikke på restaurant? Vann slash H2O. Vann med pene blokkbokstaver. Bokstaver. Ja. Yeah. Det begge hadde riktig. Før i tiden, når jeg var barn, hadde faren min en spesiell jobb. Hva var det, og hva var det jeg jobbet med? Ok, jeg tror kanskje det var det. Jeg har ingen anelse, så jeg tok noe som jeg føler at... Altså, jeg har lyst til å se faren henne som en platespinner, a.k.a. en DJ. Jeg skrev også DJ, og jeg tenker at du hadde kommet opp og liksom sagt velkommen, og nå skal du høre sangen her og sånt. Så var han radiopresenter. Nei, og jeg kom inn, ja, jeg kom inn, og så sa jeg sånn dere, ja, takk for at dere hørte på. Kan jeg få litt melk, eller? Nei, jeg må ha det. Ja, men jeg hadde jo tatt en hel. Må ha det, bare må ha det. Du tok skikkelig liten. Det er marshmallow i stedet for. Hva er mitt favorittplagg? Slash andre. Slash ting å ha på seg. Ok. Tegne. Ok, tegne. 3, 2, 1. Bunad! Faen, unicorn genser! Bunad! Woo! Og se på min vakre bunadstegning med en bunadskok. Er det en skise? Nei, det er sko! Det er bakfra seg selv. Jeg er skikkelig... Woohoo! Ok. Får vi ikke å se baksida der? Hvilke kriterier ser jeg etter i en kjæreste? Dere må ha et par kriterier riktig. Og alle sammen, jeg er... single, så hvis dere ser meg, hvis dere ser meg gå alene på en gaten og er veldig desperat, og hvis dere har noen av de kriteriene her, så kom bort til meg. Hvorfor klarer ikke jeg å skrive P i dag? Jeg skriver bare R. Penis? Jeg vil at Mathilde sine subscribers skal komme til meg, skjønner du? Accent, høye, kul stil, pent smil, fin rumpe. Nå ser du som jeg er den som bare ser på utseende. Hallo, jeg har det beste, ok. Jeg har god stil, en du kan cosplay med, og en som liker å spune. Og det er to skjeer der. Jeg tror du er en rumpe. Nei, det er to skjeer! Det er sånn ben, ja. Så burde det vært skinn. Men dere har begge fått med en del kriterier. Så det er bra. Dere slipper å drikke. Åh, takk Gud, jeg elsker deg! Ok, dette er mitt siste spørsmål nå. Er du klar? Ja. Hvem er min celebrity crush? Jeg vet ikke. Okay, jeg skrev Callum Hood, a.k.a. Calpal. Jeg skrev Callum, the Asian boy. Ja. Asian boy, ja. Tusen takk for at dere så på. Jeg gjorde en film sammen med Rachel Lowe på hennes kanal. Så hvis dere har lyst til å gå og se på engjørningsdiaré der, så vær så god. Kos dere med det. Det er meget attraktivt. Vilde. Rachel, hei. Mathilde, out. Pisa. Jeg har ikke på meg truse. Nei. Seriøst? Jeg sa det fordi det så ut som jeg hadde på meg truse i stedet for shorts. Jeg har på meg truse og shorts.